så da kommer vi tilbake til en ny video her på kanalen. I dag skal vi vise dere en video som vi spilte inn på søndag. Så det var jo før det pumpet tilbake, tydeligvis. Det har vi ikke hjulpet med nå. Stemmer. Vi på vei inn i feriemodus, vi nå også vil bare... Vi skal på hytta, og det blir deilig. Men i dag, folkens, så skal dere få se endelig en ny Sara Rage. Altså, det er faktisk det sjukeste rage du nå har. Altså, liksom at panikkanfall. Jeg trodde liksom at jeg hadde klart å liksom beherske meg litt. Men noen ganger så må du ut, folkens, dere vet hvordan det er. Så husk å gi mine tommel opp hvis dere vil ha flere Sara Rage. Det er noen vi pleier å bare ikke laste opp. Ja, det fordi det er for ille. Ja, men, Sara kan bli for ille. Ja, jeg håper at dere liker dagens video. Mm. Ikke glem å bruke koden gulletugleitomshoppen når du kjøper deg noen kule skins. Så får vi kjøre på det. Ja, let's go! Let's go! Alright. Bare gøy å gå rett på, liksom. Tactical nedi der. Launchpad er borte. Pumpe. Få på Tacticalen, da. Jeg fikk en pumpe. Jeg har AR. Jeg har pumpe. Og jeg tar med Tactical til deg. Ja. Jeg har pumpe. Ok, da pumpe du også. Bra. Ah, ja. Ja, jeg hørte det. Det er ett eller to lager, tror jeg. Jeg er i båten. Skal vi kjøre på? Jeg har minis der. Deilig. Jeg går opp og ser om jeg får noen shots med AR. Det er kjørt på. Ok, han løper ned. Kjør. På meg. Knocka jeg? Oh my god. Det er en luk som bøver seg der du pleier å lande. På venstre side. Jeg bare lurt. Han er til venstre. Han er inne der. Det er han jeg ikke så. Fortsett å gå aggro. Wow. Hvordan døde jeg mot det der? Jeg så dem ikke. Jeg så ikke at han var bak meg. Det var det som var, ja. Ta med pumpa til meg, i stedet for mennesker. Nå kommer det å vente hele gjengen. Neida. Jeg tykk det var folk her. Tror faktisk ikke det. Du kan bare lute her, og så bare visst du. Fy fader, babe! Kan du begynne å si ifra? Seriøst, det er det siste jeg sier det til deg! Jeg tenker ikke over det, bare tenker på det. Jeg tror det er nade eller sånn stinkies eller noe, fordi jeg får helt noia, liksom. Jeg har surt deg så mange ganger! Jeg glemmer det, jeg tenker ikke at man skal... Jeg får hjerteinfarkt hver gang. Og så begynner jeg å gjøre det på deg. Når du står helt i den gangen, skal jeg komme og bare... Ja, du hadde en du også, ja. Jeg hadde en, ja. Ok, kommer vi oss bort dit? Jeg tror det. De står der, dem, ja. Det er fighter. Hvis vi lander på den highground, da skal vi snipe de... Ja. Noka? Der er du, ja. Bra, du! Wow, du! Hva er det du... Fader, jeg lander her borte. Og jeg har lyst på det lute, ass. Akkurat som vi tar, vi kan ta det også. Det der? Ja, skal vi gjøre det? Hvor er det en, da? Ah, der, ja. Dem er der. Jeg så det. Åh, du var så langt unna. Ok, så prøv å snipe den her. Er du sikker? Nice try. Nei, jeg tror vi stikker. Hvor langt skal vi? Ok, vi skal ikke så langt. Fader, jeg fikk ikke lute han jeg nokka. Nei, så vi gjør det. Vi er nokka han ender med sniper. Eliminator eller nokka? Han som du tok kompisen til. Åja! More rift to go! Hey, yo! Kan du bære? Ja. Nei, vet du, jeg tar den, så tar du shadowbomsa. Det ligger en til der til deg. Her nede, liksom. Tok du? Nei, det gjorde du ikke. Herregud, det er som å spille med en nybegynner, vet du. Helt sjukt! Tok du den? Den ligger her. La du den fra, da? Det er helt sjukt. Det er som å spille med en som aldri har spilt Fortnite før. Neida, jeg tuller. Du vet jeg tuller. Nei, du tuller ikke, Sandra.
Har de bygd seg bort for å ta luten, eller? Der står den, vet du. Ja, vi tok luten til han en nokka. 230 meter var det. Jeg tror det laget som jeg hadde snipet med, det tror jeg er de som er best i det gamet her. Ja, det virker sånn. Jeg merker også det. Man merker det med en gang hvem som er sånn OK i gamet, da. Vi spiller Scream her, eller? Hvorfor har vi ikke tatt alle tinga? Det er jo minis her, hvis du kan bære. Nei, jeg kan ikke bære. Jeg bærer et kjøk. Blå er? Vent da, jeg kaster kjøk på deg, så tar jeg minis. De kom på oss. Hører. Få laser dem en gang. Å, de er gode. Bilde, jeg bilder better. Jeg er sikker, ja. Vi sikker, vi sikker, vi sikker. Jeg er sikker. Jeg bygde shadows. Kødder du? Nei. Jeg tanker en masse, ja. Bare bygg denne. Jeg tanker en masse mens de skjøter på deg. Nydelig. Slapp av litt, da. De kom på oss? Ja, det er bra. Hit av 70. Ha mega low. Jeg kommer opp inn. Jeg er i megafight her. Jeg har ikke mer mats. Jeg rifter. Jeg måtte det. Hvis ikke, så dør jeg. Jeg bruker shadow. Kom meg vekk. Sorry, baby, jeg måtte. Det går bra. Så ikke hadde jeg vært død, liksom. Jeg går her. De var gode, da. Ja, de merter deg, jenter. Drift. Gå. Shit. Yes! Ja! Men jeg kommer et lag til. Bare sitt der. Det var de vi snakket med. Det var det jeg sa. Nydelig, babe. Klon. En pumpe til meg. Sorry. Jeg var stresset. Nei, du har ikke tatt meg. Ikke ta meg. Jo, jeg sa det. Uansett. Jeg lar deg ikke... Men babe, du har 50 i håpet. Du overlever ikke. Jeg skal ikke lade det. Hvor er den da? Det er to tikk også. Jeg har bort. Det er shadows, jeg gir deg shadows. Så bruker jeg altså shadows. Kom her. Så putter jeg bål på meg. Så er det noen på meg. Jeg åpner på siden her. Her er skyld. Skal jeg ha pistol, eller? Nå dør vi. Jeg gir deg pumpa. Ja, takk. Vi skyter på den andre. Ja, vi får hjelp et annet tag. Kom til meg, de fighter nå et annet lag.
Jeg har 40 ressurser. Kan vi gå til Broken House og se om kanskje det ligger noe der? Nei, så går stormen inn og... Vi må ta slipstreamen. Vi må lute her, det er ikke lute her. Det er ikke lute her. 25 sekunder, så vi må bare inn i slipstreamen med en gang. Ok, bare gå opp, jeg luter siste, jeg må ta den siste. Jeg er basically one hit. Jeg tar den. Ser du den? Ja. Det var bare AR, det er ikke lute her. Jeg har en mini. Pumpe her. Jeg tar den med til deg. Okay, opp i slipstreamen! Ok, dropp den pumpa nå. Jeg er rett bak deg. Takker. Jeg har ikke noe max, da. Det har ikke du heller. Nok til å komme opp her, da. Oh, shit! Ja, jeg må gå. Det går bra. Jeg har ikke max til deg. Til å komme opp, liksom. Vi bare ses, da. Jeg er farmer på veien. Selvfølgelig blir jeg pushet. Nok av en her. Jeg får mot annen, Sara. Han kan nå komme på meg. Føler meg som den noob-spilleren, vet du. Jeg har 4 launchpads, jeg kommer mot deg nå veldig sånn. Bare... Ja, kan du være snill å komme, for den pusher meg nå? Jeg kommer. Jeg er på vei. Baby, jeg har ikke ressurs. Jeg er der nå. Ok, hold. Jeg splitter alt jeg har. Takk. Det er noen bak oss også. Der borte. Vi tar de først. Pumpe ammo. Boom. Vi må ta de bak oss først. Jeg ser det. Så jeg gjør det. Tagget de 50 kill hver. Jeg gjorde det, ja. Jeg tror vi bare må gå på de, de er ikke noe gode. Jeg tror jeg av. Åh, jeg er død. Er nok av denne? Nei, jeg kommer til å dø. Jeg sitter fast her. Nei, jeg overlevde. What? Nei, jeg døde i stormen. Let's go, babe, ta det bollet. Åh, det rekker ikke, da. Shit. Oh my gosh. Ok, la de fight ikke skyte nå. Oh my gosh. Kryp. Der, ja. Bare gjem deg under steinen eller sånt. De der, ja. Det var ikke noe valg, ass. Oh my gosh! Lås deg inne. Fort, lås deg inne. Sånn, ja. Altså, det er bare en bandasje. What? Ok, det er... Ok. For et game, ass! Er det mulig? Hva er det du har av... Har du bare launchpad? Er det alt du har? Ta sein rotering eller sånt, da. Ja, det er vi har, ass. Ja, men de kommer til å rotere, så jeg får seine. Nei, jeg tror det. Det er 1 mot 1 mot 2. 1 mot 1 mot 2, ja. Kanskje det er 1 mot 1 mot 1. Det her går ikke. Det her burde ikke gå. Det beste som kan skje nå, er at det bare er 1 igjen. Ja, at han ene blir knocka litt abber, eller... Det må du lasere, hvis du kan. Ok, det funker. Åh, nice. Åh, ta høyden, og så laser du. Du må bare gjøre det her. Nå må du bare lasere alt du har. Han driver stormen.
En mot en, en mot en, en ven. Pumper han her, venter vi. Bare hold øynene. Det der burde ikke gått. Det der det sjukeste. Jeg sto inn i kroken der jeg ble presset på begge sider. Hadde 30 ressurser. Jeg bare, kan det komme? Å, herregud. For et game. Babe, det der spilte du dritbra. Folkens. Å, fy fader. Det er faktisk det sykeste gamet Sara noen gang har spilt, faktisk. Det der er det sykeste. Ja, men det der burde jo ikke gå. Hvordan går det du, der? Det launchpadet var genial, fordi du fikk high ground og laser Jeg kunne stått der og laser, men da hadde jeg blitt tatt siden jeg hadde low ground. Så jeg var bra med å bare gå opp av high ground og bare stå der. Åh, fy søren. Bra jobba, Ida. Åh, fy søren! Håper dere likte videoen, folkens. Kommenter nedenfor hva dere syns om runden. Hvordan er det der mulig? Ja, det der var sykt. Det var vi imponerende. Når vi sto under på det fjellet etter at du hadde rebootet meg, jeg bare, nå dør vi. Så klarte vi å pokke meg. Herlig, ass.